tu vas. Ti. Fem, fire, tre, to, én, kjør. 50, tre høyre pluss. 60, seks venstre. Til kort fire høyre min. I kort fire venstre. 50, to venstre. Ikke kutt. Til fem høyre. 80. 5 venstre pluss, 80. Og kort 4 venstre pluss, til kort 5 høyre min. 60. Og kort 2 høyre, 100. Kort 2 høyre, grus i 4 venstre. 50. 4 høyre min åpner og nyper 3 som nyper. 30, og to venstre, ikke kutt. 60, kort tre høyre, i kort fem venstre min, i kort tre høyre pluss, 50, og tre høyre pluss, ikke kutt, 100, fem venstre min til fem høyre, 120, seks venstre, nyper fem min, 60, og 6 høyre over krøn, 60, og 6 venstre, kort 3 høyre min, kort 3 høyre min, til kort 4 venstre, 32 venstre, i kort 5 høyre min, 200, 4 høyre min, 80, kort 4 høyre, 50, 3 høyre pluss, 120, 5 venstre pluss, 80, og kort 3 venstre min, åpner, 80, 5 høyre over krøn, 50, og 4 venstre pluss, åpner 20 og nyper, og åpner 20 og nyper 3, til 5 høyre min, 60, 4 venstre pluss, lang hold inn, i 4 høyre pluss, kutt, halvlang, 30, og 3 venstre pluss, ikke kutt, 80, kort 4 høyre pluss, 100, og kort 4 venstre pluss, 80, og 3 høyre pluss, åpner 20 og nyper min, og 3 høyre pluss, åpner 20 og nyper min halvlang, til 4 venstre pluss, 50, 3 høyre min, 50, og 6 venstre, til 2 høyre pluss, 60, 2 venstre, åpner, 50, 5 venstre min, kutt, nyper noe, lang, 50, og 3 høyre pluss, 80, 1 høyre pluss, åpner, 60, og kort 2 høyre min, i 3 venstre, åpner 10, og nyper 2, jenter, i 3 venstre åpner 10 og nyper 2, til kort 5 høyre min, 50, kort 1 høyre, til 2 venstre, til 3 høyre pluss, nyper 1 i veidele, til 2 venstre, 60, 4 høyre min, 50, kort 5 venstre min, til 4 høyre, nyper 2 pluss, som åpner, 30, og kort 6 venstre, 60, kort 4 venstre, 60, 4 høyre min, kutt,
3 venstre pluss. 80. Åpen hårnål høyre. Til 5 venstre. 150. 5 høyre pluss. 50 og 5 venstre min. 250. Kort 2 venstre pluss. Til 5 høyre min. Jeg tar kort 2 venstre pluss. Til 5 høyre min. 120. 3 høyre min. 300. 4 høyre pluss. Ikke kutt. Til 2 venstre. Det er 4 høyre pluss. Ikke kutt. Til 2 venstre. 180. Venstre min. 50. Og 6 høyre. 80. 5 høyre min. Åpner 20. Og nyper 4. 80. 5 venstre min. 180. Og 3 høyre min. 50. Kort 5 høyre, 80. Og 2 venstre min. Til 5 høyre min. Til 5 venstre min. 30 og 6 høyre over krøn, 80. Og kort 3 høyre, 50. Krøn og omgående 3 høyre pluss. Kommer her nå. Krøn og omgående 3 høyre pluss. 50, åpen hårnål venstre. 350. 4 høyre pluss. Åpner lang i 2 venstre pluss. Kutt i veidelet. 2 åpner flatt over krøn. 30. 4 høyre pluss. 50. Og kort 4, nei kort 5 venstre, 80. Og slå krøn 20, usynlig kort 3 høyre. Vent, slå krøn 20, usynlig kort 3 høyre. Til 5 venstre min over krøn. 30 og tvær 1 høyre veidele. 5 venstre. Kutt til 5 høyre min. 50. Og 6 høyre. 120. 5 høyre min over krøn, 30 og 3 venstre min. 20 og 2 høyre. 80. Kort 5 venstre. 60. Kort 3 høyre pluss, ikke kutt. Til slå 6 venstre, nipper usynlig 1 i veidele. 30. 5 høyre. Nyper til 2 venstre pluss. Til 5 høyre. Og krøn til 5 venstre min. 300. Og 6 høyre over krøn. Og 6 venstre 100. 5 høyre min 80. Og 1 høyre kutt i veidelet. 5 høyre min, 80, og 1 høyre kutt i veidele. 100. 5 høyre min. 200. Og kort 3 venstre pluss. 200. 6 høyre. 50 og 4 venstre pluss. Hold inn. 80. Og kort 4 venstre pluss. Til kort 4 høyre pluss. I 2 venstre min neper. Til 3 høyre min. 60. Og 4 høyre min. 60. Kort 5 venstre. 80. Og kort
kort 6 venstre, i kort 4 høyre, 20, og kort 4 venstre, 50, og hårnål venstre, 50, hårnål høyre, til 5 venstre, 50, kort 3 høyre, 30, slov 2 venstre, minover, smal bru, nyper, den ganske smal, Marius. 30, hårnål høyre, til hårnål venstre, 50 over bru, og kort 4 venstre, i hårnål høyre, i hårnål venstre, ikke kutt, til 3 høyre, nyper, 60, og kort 5 høyre, kutt, 60, og 1 høyre, min. Gjentar 1 høyre, min, til 4 venstre, min. Til hårnål høyre, 60, kort 5 venstre, 32 venstre, nyper, 50, og kort 4 høyre, i hårnål venstre, 50, hårnål høyre, til kort 4 venstre, til kort 4 høyre pluss, 50, og 2 høyre pluss, til 3 venstre i veidelet, hold inn, til 5 høyre min, 50, og kort 5 høyre min, til 3 høyre min, nyper, til 4 venstre pluss, 60, 4 venstre pluss, 50, og kort 6 høyre, 50, og kort 4 høyre min, i 5 venstre over bru, 60, kort 5 venstre min, 50, og kort 2 venstre pluss, til 6 høyre, 80, kort 5 høyre min, 50, og kort 4 høyre pluss, til 5 venstre min, 50, og 2 venstre pluss, 60, 6 venstre, 150, kort 5 høyre min, 60, og 2 høyre min, til kort 4 venstre, til 5 høyre min, 23 venstre pluss, nyper, til 4 høyre min, 50, og til kort 3 venstre pluss, i kort 5 høyre min, 80, 4 venstre min, nyper min, 80, kort 3 høyre, til 6 venstre over krøn, til 4 høyre, til kort 4 venstre pluss, til 6 høyre, 60, og 4 venstre halvlang, 60, kort 5 venstre min, til 5 høyre min, åpner og nyper 2, 30, og 4 venstre min, 50, 4 høyre pluss, til 6 venstre, 50, mål 80, og 4 venstre pluss,